Det ikke ofte jeg liker lovforslag som innskrenker friheten til folk. Men slutten av fjoråret så var det som heter Susanne Bratteli fra Arbeiderpartiet som foreslo at 18 år gamle gutter som akkurat har fått lappen, burde ikke få lov til å ha passasjerer eller kjøre i mørket før de oppe i 20-årene. Jeg synes det var et godt forslag. Fordi jeg har vært en 18 år gammel gutt. Jeg vet hvor jævla hormonell og ute av kontroll du er, og hvor mye du har å bevise. Og så får du plutselig en stålboks som går 150 kilometer i timen. Det er en jævla dårlig kombinasjon. De burde ikke få lov til å ha passasjerer. Så blir jo anklaget for å diskriminere unge gutter. Flott! Hvem fortjener å bli diskriminert mer enn unge gutter? Hvem kommer til å ha det lettere i livet sitt enn unge gutter? Diskriminer dem når de 18 år, så kanskje de vokser opp med genuin empati for folk som faktisk blir diskriminert på ordentlig. Men jeg skulle ikke se en 18-årig sydkuk fra Norge diskutere med en dame fra Saudi-Arabia. For han sier, jeg får ikke lov til å ha passasjerer. Og noen sier, jeg kjører alene, så får jeg 100 piskeslag. Hva synes du om det? Hvem faen er det som er diskriminert deg? Hva så skjer hvis de tar deg en andre gang? Og da får jeg bot. Og, jeg blir skutt i fitta hvis de tar meg en andre gang. Hvem blir diskriminert her? Det er en tøff verden. Slutt å syke din jævn. Men Bratteli forsvarte seg på en bra måte. For nå ble anklaget for å diskriminere unge gutter. Så sa hun, ja, men unge gutter, det er del av hjernen deres som ikke er ferdig utviklet når de 18 år gammel. Som forklarer hvorfor de perfekt å sende til Afghanistan. Dø for en god sak uten grunn.